Scrub is a guy that thinks his kindness, also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broadcast. Oh no, I don't want your number. No. I don't wanna give you mine. And no, I don't wanna meet you nowhere. No. I don't want none of your time. No. I don't want no scrub. Scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend. Margot, kosa du deg? Ja. Ja, det gjorde vi også. Ja, hva er det du ler av, Josef? Hun er jo som en rapper. Ja. Jeg ser jo det, måten hun beveger seg på, måten timingen hennes, swaggen hennes. Ja, hele pakken er veldig kult, veldig kult. Ja, det er veldig bra. Martin, du liker svegen. Ja, er du gæren. Det er, Margot, du har noe. Det er det ikke noe tvil om. Og den presisjonen i timingen din er utrolig bra. Samtidig som at jeg vet at du har vært litt sånn redd for pitch-ting. Men det her satt, altså. Det her satt. Tusen takk. Ja, hvordan var det med nervene før du gikk ut i kveld? Jeg har ikke kjent på det så mye i dag, men når jeg stod utenfor her, så kjente jeg meg veldig spent og nervøs. Men ja. Det var kjempegøy. Og hvordan tror du stemningen er i Vågan akkurat nå? Jeg tror det er bra stemning. Ja. Jeg håper det, at jeg gjør de stolt. Ja. Ja, det gjør du så definitivt.